Jeg har aldri overnattet alene i skogen før. La meg vise hva jeg har pakket. Jeg har ikke pakket alt ennå da. Men her har vi et kart over Nordmarka. Det skal jeg pakke. Her har vi en gassbrenner og en kjele og en stekepanne. Sag og øks. Og her har vi, skal vi se, det er 7,5 dager med mat, en pose med klær, ryggsekk, sovepose, liggeunderlag, tarp, oppblåsbar madrass, myggnetting. Her er litt sånn viktige småting. Fyrstikker, gnagsårplaster, allergitabletter. Powerbank. Kamerabag. Nå er jeg her et sted på Nordstrand Lambertseter. Så i morgen så skal jeg ta trikken ned til sentrum. Og så skal jeg sette meg på et tog som kjører meg oppover her og helt opp til Grua. Og så skal jeg gå innover. Jeg er litt usikker på om jeg vil sove der første natten, eller om jeg kommer meg helt dit, til Gjæringen. Så det er på en måte starten av planen, og så har jeg lyst til å ikke ha så mye plan. Men jeg skal gå til fots tilbake til byen, og jeg har lyst til å komme enda opp på Sognsvann. Ok, nå er jeg snart helt i boks her. Jeg har pakket sekken. Vi får se om jeg klarer å ta på meg sekken. Den er ikke så tung som jeg hadde fryktet. Den veier jo litt. Ok. Der er vi. Ja. Jeg kan gå langt med den her. Boom. Boom. Den veier litt. Føles bra. Føles bra. Jeg har bestemt meg nå for å gå til Svartbekken, og så videre til Gjæringen. Og det her er Grua. Sånn ser det ut her. Det er så deilig her. Det er ganske fantastisk.
Der oppe ser jeg skilt. Da kan jeg sjekke de. «4,60 Svartbekken». Ja, jeg tenkte jo egentlig ikke gå opp her da, fordi jeg skal rett ned igjen på den samme grusveien der. Ja, ja. Men det var en fin liten sti. Så det er nok denne grusveien jeg skal gå på inn til Svartbekken. Det stemmer med det jeg husker fra kartet også. Det tok ikke lang tid før jeg var på en skogsti og se. Det er så fint her. Det er ganske fuktig, en del insekter. Men se på den kompisen her. Ok, der er maurtua. Daniel for scale. Den er fantastisk. Og den yrer. Nå har jeg kommet til en slags topp. Jeg har gått en del oppover, men ikke for bratt. Det har vært ganske greit. Og så har det vært et par regnskurer. Det har vært sånn på grensen til at jeg har tatt på meg regntøyet. For jeg vet at jeg blir utrolig klam under det regntøyet uansett, så hvis det ikke øser ned, så er det bedre å bare bli litt våt av regnet. Skilt. Egentlig så har jeg hatt en ambisjon om å gå meg litt vill på denne turen, men jeg tenker at første dag så kan det være greit å starte litt rolig. Ja. Det er en sti tilbake til grua, og det er ikke dit jeg skal. Så det hjalp ikke så mye uansett. Jeg går videre her, jeg. Jeg går litt på retning nå, men det er blåmerka, så det fører et eller annet sted. Jeg er litt usikker på om det blir Mylla eller Gjæringen. Eller Svartbekken da. For jeg begynner å tenke litt at det er lenger enn jeg først hadde trodd. Nå er jeg på en måte oppe den første åsen, men jeg skal nok over minst en til stor ås, som kanskje er den jeg begynner å se der borte. Ja. Er det dette som er den beryktede Svartbekken, mon tro? Den var i hvert fall veldig fin. Jeg er rett ved Svartbekk nå. Men det kan høres ut som det er en større bekk litt bortover her også. Ja, kanskje dette er jo en bekk, men kanskje Svartbekk er en elv. Jeg kan se hva som står på skiltet. 0,2. Bare røde løyper. Og Gjæringen. Dit skal jeg. 6,5. Så det er nok litt mer med blåmarka. Men vi er på vei. Det er nok basically over neste ås. Her er den beryktede bekken. Her var det jo fullt av folk. Neida. Det er en veldig fin bekk. Veldig fin bekk. Jeg hørte noen sauer også. Og jeg har sett masse sauebæsj. Men jeg har ikke sett noen sauer ennå. Oi!
Der! Inne i skogen der! Det nesten umulig for... Det umulig å se på film, tror jeg. Rødmerka. Rødmerka til Gjæringen. 5 kilometer. Ses på Gjæringen. Bæ. Bæ. Hei. Jeg skal bare gå forbi, jeg. Sauer, sauer, sauer. Sauer, sauer, sauer. Så det dette de driver med her. Det var litt uventet. Jeg har gått i fred i skogen i hele dag, og så kom jeg til der. Oi, nå pøser jeg det. Men jeg står liksom under her. Så kameraet mitt blir ikke vått, heldigvis. Jeg kan filme at jeg ved Gjæringen. Og det 9 kilometer til Kattnosa på Blåmerka. Dit skal jeg jo i morgen. Men jeg har ikke tenkt å overnatte ved det her akkurat. Så jeg tar en liten pause under det lille taket her. Og så går jeg videre til der jeg skal overnatte. Ok, det verste av regnet har gitt seg. Jeg har spist litt rosiner og litt dadler. Og jeg tror den lille takkanten der hjalp litt for at jeg ikke ble så våt. Står jeg her og ser der ved Gjæringen. Jeg skal gå videre bare et par kilometer, så har jeg leirplassen for i dag. Jeg håper at den sola som der borte kommer nærmere. Det hint av blå himmel. Ok, jeg skal bare vise raskt hva jeg har rotet meg inn i. Det pøsregner. Det der liksom vannet jeg skulle overnatte ved. Og jeg skal ikke filme for lenge for kameraet blir vått. Men her skulle det være en sti. Det det ikke, så jeg må bare bushe videre. Ses på andre siden av regnskuren. Det letter. Det letter. Regnet letter. Ja. Jeg aner ikke hvor jeg Men sola skinner. Sola skinner, baby. Det var en skikkelig regnskur, ass. Det var en skikkelig regnskur. Jeg testet ut den ponchoen her. Med... Ja, ok. Den over sekken. Det funket vel til en viss grad. Jo da, det hjalp. Jeg har aldri brukt en poncho før, men... åh.
Det var fantastisk. Med litt sol. Jeg har trasket gjennom et skikkelig kratt. Og så kom jeg opp, og så var det og her er det en myr. Og nå ser jeg faktisk rennende vann foran der. Men jeg er ikke helt sikker på hvilket av de her vannene jeg er i, fordi nå prøvde jeg å gå... Nå har jeg prøvd å gå utenfor blåmerka, men de stiene er jo totalt gjengrodd, umulig å finne. Så... Jeg har bare busha. Og prøvd å følge terrenget. Men det var skikkelig kratt på et tidspunkt. Åh, det var deilig med sol. Jeg håper at jeg får litt sol i kveld, så jeg kan ta det rolig. Jeg håper at jeg ikke må sove i en myr. At jeg finner et litt flatt sted. For det har vært så mye steiner og hull i bakken. Jeg skal gå og se hvordan det ser ut ved det vannet der, jeg. Kanskje det er et overnattingssted. Da er jeg fremme ved dagens, kveldens, nattens overnattingssted. Jeg vet ikke nøyaktig hvor jeg er. Jeg skal studere kartet litt nøyere, men jeg tror jeg skal kunne finne et greit sted å ligge her. Så må jeg få slått opp tarpen, men du ser at det er ganske mye stein og ikke så mye flatt. Så jeg må nok sjekke litt rundt vannet for å finne det beste stedet. Ja. Det ser ut som været har lettet litt, men det kan komme mer regn også. Det var noen skikkelige skurer. Se, det damper der borte. Det var stilig. Ja, det er i hvert fall fint her. Jeg lar tingene ligge her en liten stund. Og så går jeg og sjekker om jeg finner en fin leirplass. Ok, jeg har funnet en leirplass. Det var ikke så langt å gå, det var en odde rett ved der jeg la fra meg sekken i stad. Så skal vi se, det er rett opp her. Det er til og med en liten sti rundt vann her. Den stien her er så luksus sammenlignet med å bushe rundt nedi der jeg var i stad. Ok, her er leirplassen. Er ikke det fantastisk? Åh, det var deilig å komme fram hit. Hva skjer? Jeg har tatt på meg lue og ullgenser. Ikke fordi det er veldig kaldt, men fordi jeg trengte litt kos. Og der har jeg satt på litt vann som koker. Fordi jeg trengte litt mat. Så jeg tenkte at jeg tar middagen i dag på stormkjøkkenet. Og så tar jeg heller og samler ved når jeg har litt mer energi. Og tar frokost
på bål i morgen. Jeg har satt opp tarp. Og så den ponchoen, den var jo egentlig helt genial. Den bruker jeg nå som en slags teltbunn. Jeg har lagt den under tingene mine. Og så er jeg egentlig good. Se på den utsikten fra soveplassen. Det er skikkelig sånn trollandskap. Jeg tror det har vært et troll her. Det er så mange trær som er revet opp med roten og knukket midt på. Det tenker jeg blir bra ved i hvert fall. Så ikke trollene blir sure. Da pøsregnet jeg hele dag, så det var ikke så lett å få fyr. Men nå er det bål. Det var sykt digg å få fyr. Da forsvant all den knotten. Selv om det brenner litt sakte, bålet. Men det er vel fordi det er litt våt ved. Jeg har nok av kvister og sånn for å hjelpe deg hvis det holder på å slukke. Åh, føttene mine. Så kan jeg sette skoene mine her litt, så de kan få lov til å tørke litt i hvert fall.
God morgen. Jeg våkna akkurat. Den myggnettingen her funker greit, men det er en del... Funker greit mot mygg, men det er en del knott som bare flyr rett gjennom. Så det var et tidspunkt hvor bare alt klødde. Jeg tror jeg skal få opp et boll, spise frokost, og så bevege meg. Jeg tror det blir planen. Nå kan jeg bruke morgen. Jeg tipper jeg kan være på en ny leirplass rundt klokka 12. Og da kan jeg bruke dagen på å slappe litt mer av der i dag. Trenger ikke å gå så langt. Ok. Da er morgenbålet opp og går. Målet med det er å spare litt gass, så jeg slipper å koke opp vann til frokost på gassbrenneren. Og å få tørka skoene litt ekstra. Det er så lite fristende å ta på seg de skoene som fortsatt er våte. Ok, da har jeg spist frokost. Det var ganske ineffektivt. Jeg tror mesteparten av det var fordi jeg var ineffektiv med bålet. Så ja, det er forbedringspotensialet. Så nå skal jeg pakke opp leiren og bevege meg videre. Nå holder jeg på å rydde leiren, og sesongen er ikke helt i gang ennå, men man kan finne enkelte blåbær. Og det var det jeg trengte nå. Da er jeg pakket og klar. Og da er det vel bare å gå videre til neste sted. Det var veldig fint her. Så takk for meg. Nå har jeg gått rundt til andre siden av vannet, fra der jeg sov. Jeg er kommet til en åpen slette. Hei. Nå har jeg gått gjennom litt grankratt. Jeg kan si at det ikke er favorittterrenget. Det ser sånn cirka sånn ut. Kommer jeg ut på en liten lysning. Velkommen til Eventyrland. Jeg tenkte det var verdt en... jeg holdt på å miste balansen. Jeg tenkte det var verdt en 10-20 myggstikk å vise dere. Sjekk den rotvelten der. Og en liten fin dam rett bak. Her kom jeg til en liten åpen plass. Kanskje det har vært en gård her. Ellers så skjønner jeg ikke helt hvorfor det er en gressplen midt i skogen. Nå satt det seg en liten venn på skulderen min. Kanskje det ikke er så lurt av meg å gå med den gule t-skjorta. At den tiltrekker seg veldig mange insekter. De liker den fargen. Vi går videre. Jeg har kommet meg på blåmerka. Der ser dere en stein som er blåmerka. Så da føler jeg at jeg er litt i sivilisasjonen igjen. Selv om jeg bare har sett en person de siste 24 timene. Inne i skogen der
Her er det sauer. Og her ute er det kuer. Nå har jeg kommet fram til Katnosa. Her blåser det. Jeg skal gå litt langs bredden rundt svingen der til mot andre siden av vannet og se litt etter leirplasser. Hvis jeg ikke finner noe bra, så kan det hende jeg går litt videre. Det er fortsatt midt på dagen, så jeg har nok av tid til å finne en god leirplass. Så da går jeg videre innover i skogen, eller langs bredden av Katnosa. Jeg har bestemt meg for leirplass. Jeg er fortsatt ved Katnosa. Jeg har gått litt nærmere DNT-hytta, men jeg ser den rett over der. Men jeg har min egen plass her, da. Som er midt på blåmerka sti. Nå har jeg vært her en time cirka, og det har gått en familie forbi. Så jeg tror jeg får være i fred her. Det blåser ganske mye, så hvis det fortsetter sånn, så tror jeg at jeg skal droppe bål i kveld. Det er ganske mye tørrere her også. Men jeg har kappet opp noen stokker for å bygge en huk, så jeg kan få satt opp tarpen. Så det er første prosjekt på denne leirplassen. Voilà! Da er jeg ganske ferdig med å sette opp tarpen. Jeg tror den skal holde. Det har vært noen vindkast, og den har overlevd det. Jeg er veldig fornøyd med den konstruksjonen her. God morgen.
nå det vindstille, og det var ganske fuktig i natt, så det mye dugg og sånn i gresset. Så da kjører jeg på med et lite morgenbål, koker frokosten. Nå skal jeg bare la bålet brenne litt ned til en glohaug. Mens det får gjøre det, så rydder jeg soveplassen. Og så pakker sammen. Og så lager jeg frokost. Og så tror jeg starter å gå. Ok, da har jeg pakket leiren. Og klar til å gå videre til neste sted. Jeg har gått barbeint helt siden jeg kom i går. Skoene tørre for første gang på hele turen, så jeg gleder meg til å ha på meg dem. Nye sokker, ny t-skjorte. Da jeg klar til å gå. Sekken på. Leirplassen rydda. Takk for meg. Takk for at jeg fikk sove her. Og vi skal videre den veien. Da har jeg kommet til Katnosdammen i cirka sørenden av Katnosa. Og jeg tror dette elva
jeg skal følge i dag. Så det blir ganske spennende. Her er det en turisthytte, og det er mange som padler kano herfra, tror jeg. Her kan vi se, vi kan også se over til andre siden der jeg sov i natt. Her er Katnoselva. Jeg har gått litt lenger ned, neste bro. Jeg skal følge den nedover her. Jeg går foreløpig på skogsvei, men jeg kommer nok snart inn på stien her borte. Vi får se hva som venter rundt svingen. Oi, en kompis. Det er en kompis på veien. Jeg tror han er litt redd for meg. Han har nok sett meg. Er du en padde? Jeg tror nesten du er en padde. Oi, hoppa vekk. Det var vanskelig å finne. Der er det. Hopp, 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 hopp. Yes, her kan jeg gå inn i skogen. Det er ganske idyllisk her, langs elva. Men det syns Kleggen også. Så jeg orker ikke å stoppe så veldig lenge for å filme her. Ai! Men jeg syns det var fint, da. Se på det her. Her er det en gammel mur. Skal vi se. Yay. Det er fisk der til og med. Og en svart sommerfugl. Men pass på ikke dette ut i vannet her bare. Eller miste noe til vannet. Det vaker skikkelig nedi her. Wow! Jeg har aldri sett noe sånt før. Blåglinsende blanding av øyenstikker og sommerfugl. Wow. Der er den til.
Oh my god, her er hele familien. Det er så vanskelig å gå under sånne stokker. For sekken er tung, og sekken er høy. Og jeg er ikke så lav. Jeg heller. Det var en skikkelig fin sti. Ganske mye insekter, men akkurat her hvor jeg står nå var det litt roligere. Jeg har kommet litt opp fra elva. Jeg fortsetter her i skogen. Og stien, den ser sånn ut videre. Nå frister det å bade. Det er strålende sol, og elva er så fin. Oi. Men det er mye... Det blir mye skifte, og der kom det en sky. Jeg tror jeg er optimist og satser på at det kommer flere like fine steder og mer sånn sol. Jeg skal i hvert fall bade i løpet av dagen. Håper det kan bli et elvebad. Det hadde vært fint. Jeg trodde jeg gikk på en sti, men en sti kan vel også se sånn her ut. Plutselig så var det bare rett inn i krattet. Men jeg nærmer meg Sandungen, tror jeg. Nedi dalen der, så bør det være et stort vann. Det blir spennende. Jeg kan gå litt videre på denne stien da. Se hvordan den ser ut. Det er kanskje litt sånn sted man ikke vil møte på veps. Plutselig så er det et vepsebol eller noe sånt. Ok, her var det litt mer åpent igjen.
Hører elva der nede. Jeg er fortsatt tørr på potene. Vi får se hvor lenge det holder i slikt terreng. Det gikk bra denne gangen. Her er det en skikkelig foss. Se på den da. Nei, Katmoselva har virkelig overrasket positivt, altså. Det må jeg si. Det har vært så fint å gå langs den. Da er jeg tilbake på Skogsveien. Nå er det ikke så langt igjen til Sandungen. Jeg skal videre den veien. Jeg ser en liten stue der, og noen sletter. La oss sjekke ut de, ja. Her kan jeg se vannet bak trærne. Vannet bak trærne i det fjerne. Og masse hus. Her var det skikkelig drift. Her var det skikkelig drift. Jeg har bestemt meg for å ta en lunsjpause her, fordi det er ikke så lett å si nei til denne festen. Jeg skal fylle koppen. Det er mer markjordbær her oppe. Se på det her. Tusen takk. Det var det perfekte stedet å stoppe på. Så skål. Tar en liten pause her, og så skal jeg gå ned til vannet etterpå. Yes. Da er jeg ved Sandungen. Lager meg litt ettermiddagsmat / middag på bålet. Har fått opp tarpen. Og etterpå så tenker jeg å bade og prøve å vaske litt klær. Det blir kjempefint. Så veldig fornøyd med å ha gjort camp. Det varte ikke lenge før jeg måtte inn under tak. Det kommer nok til å bli noen elver her. Jeg burde nesten lagd en renne, så ikke alt det der renner inn under presenningen. Se på vannet nå! Å, nå pøser det! Det er bra at dette er den beste presenningen jeg har hatt hittil. Hvis ikke så hadde jeg slitt
med det regnet her, altså. Det en skikkelig skur. Jeg skal fortsette å spise opp maten min, og så regner jeg med at dette bare en skur. Det ikke bare jeg som søker ly for regnet. Jeg har fått besøk av en liten venn her under tarpen. Dette mitt spindelvev, ikke ditt. Han prøver å ta over spindelvevet mitt. Tenk om en edderkopp hadde hatt et så stort spindelvev. Det har sluttet å regne. Så nå trenger jeg ikke å passe like mye på bålet lenger, for det kommer ikke til å spre seg uansett. Det var en skikkelig skur. Men det var ganske god fyr i bålet før skuren. Etter skuren så var det fortsatt noen små glør. Så jeg fikk lagt på litt kvist og fikk fyr igjen. Det masse god ved i området her, ikke noe stress å finne ved. Så da tenker jeg at jeg bare holde bålet gående. Det hjelper veldig mye på mygg og andre insekter. Siden jeg har litt tid, så tenkte jeg at jeg skal vaske meg og vaske litt klær. Det ganske greit å stå her. Det steinbunn.
God morgen. Jeg sitter her under presenningen, og det regner. Det er ikke sånn skikkelig skur som det var i går, men det regner jevnt og trutt. Og det ble litt kaldere i løpet av natta, så jeg har på meg lue. Jeg vurderer å bare bli på den leirplassen her. Det er ikke så fristende å pakke sammen presenningen og pakke ned alt mens det regner. I tillegg så har jeg god tid. Jeg må ikke komme meg til Kikkut i dag. Nå skal jeg spise frokost, og jeg sitter fortsatt halvveis nede i soveposen, så vi får se når jeg må ut. Jeg må jo ut utenfor presenningen, uansett om jeg blir her eller ikke, men jeg slipper å ta den ned og sette den opp og gå i regnet og bli våt på føttene. Hei, nå har regnet gitt seg, eller det har lysnet litt. Det kommer sikkert til å regne litt mer, men nå blåser det litt mer. Det er litt mer endringer i været. Men det regnet sikkert i 7-8 timer. Så jeg var på en liten tur og plukket litt blåbær. Det var overraskende mye blåbær som var modne. Og etter det så har jeg bare sittet under presenningen, sovet, spist litt. God morgen. I dag våknet jeg til skyfri himmel. Akkurat nå så kommer det noen små skyer, men vi satser på sol i dag. Så jeg tror jeg bare spiser en rask frokost. Jeg kokte havregrøten i går kveld, så den står klar. Og så pakker jeg og kommer meg av gårde. I dag skal jeg gå litt oppover. Så jeg satser på litt utsikt i løpet av dagen. Leiren er pakket. Sekken er pakket. Jeg er klar til å gå. Vinner-t-skjorta er på. Vi skal opp nå. Her kan vi se det som jeg er ganske sikker på at det er Kirkeberget. Oslos høyeste punkt.
det innover der, det der jeg kom fra. Kattnosa ligger bak der. Vi på vei. Jeg vet ikke helt om jeg på blåmerka lenger, men jeg går oppover. Så lenge jeg går oppover, så kommer jeg nok til Kikkuttoppen, som dagens første mål. Og så går jeg videre nedover til Kikkut etterpå. Oi, det trynet jeg. Ai. Sånn går det når man ser på kamera og ikke på stien. Plutselig det et hull i bakken. Det ikke første gang det skjer. I stedet så mistet jeg blåmerka litt, men jeg fant den igjen. Så det ikke så mye man trenger å følge med på når man går blåmerka, men man bør følge litt med på de blå merkene på trær og steiner. Men ja, så det skal jeg prøve å gjøre nå. En minimyr og stor myr. Og oi, nå kommer du i skyggen igjen da. En øyenstykker i lyngen. Der du. Det viser seg at det ikke bare å følge de blå merkene. Man må også følge riktige blå merker. Det vil si se litt på skilt og sånn. Så jeg gikk på feil blåmerka sti, og nå prøver jeg å rette opp feilen og bushe meg gjennom villmarka til den riktige blåmerka stien. Jeg kom heldigvis til et hogstfelt. Her det ganske åpent og lett terreng. Og jeg ser til og med en slags telemast på toppen der borte, som jeg kan sikte på. Det blir nok litt tettere skog igjen etter hvert, men jeg kommer meg oppover. Det ikke vanskelig å finne veien. Det bare litt mer slitsomt å gå i terrenget. Hei! Jeg ikke på noe topp ennå, men jeg har en ganske bra utsikt allerede. Nå har jeg gått mye oppover fra den blåmerka stien jeg var på, som ikke var riktig sti. Jeg måtte bare ta en liten pust her, så kan jeg vise utsikten. Den retningen så har vi Oslo, så når jeg kommer enda mer rundt til høyre, så får vi nok enda bedre utsikt mot Oslo i den retningen. Og så har vi marka, et vann der nede, og et fint lite tjern her. Det egentlig perfekt turvær i dag, altså. Jeg kommer fra den retningen. Det sikkert den toppen der jeg skal opp på nå. Så da går vi litt bort her. Og så ikke det Kikkuttoppen, tror jeg. Men jeg skal enda... Hvis jeg har orientert rett, så det Askehøgda. Og så skal jeg videre til Kikkut, som ligger litt mer bak der. Men det ganske flatt mellom de, ser det ut som. Jeg på Kikkuttoppen. Og herfra ser jeg nesten hele veien. Det jeg trodde var Tryvann i stad, det må være noe annet. Men nå ser jeg
Tryvann. Der har vi Tryvann, med slalombakkene til og med. Og så ser vi Bjørnsjøen her nede, som jeg skal følge. I natt skal jeg sove i nærheten av Kikkut, og så i morgen skal jeg gå til andre enden av Bjørnsjøen. Da tar jeg en pause her, og så har jeg et lite oppdrag som jeg tenkte jeg skulle gjøre her, hvor det er så god utsikt. Men det innebærer å klatre til toppen av et tre, så jeg må finne et egnet tre først. Men her er altså beviset 612 meter over havet. Og jeg tror at bak trærne her i det fjerne så kan jeg se fjorden. Ok, da er jeg klar til å dra fra Kikkuttoppen. Jeg har hengt opp de lykkebringende flaggene, og de blåser allerede i vinden. Så jeg håper at de bringer lykke til alle. Så går jeg ned til Kikkut og skal prøve å finne et leirsted for kvelden. Nå nærmer jeg meg Kikkutstua. Og jeg kommer til den fineste blomsterenga jeg har sett på en stund. Det er bier og humler overalt, og det lukter fantastisk. Og stien går her. Er ikke det
En fantastisk sti. Sommerfugl. Skal vi se. 1 kilometer til Kikkutstua. Da har jeg funnet meg en leirplass her ved Bjørnsjøen. Ganske fint sted. Det blåser en del her. Men det tenker jeg egentlig bare er bra. Da blir det ikke så mye mygg og knott. Jeg har vært litt rundt leiren og gått barbeint i shorts. Og jeg tror på et tidspunkt så gikk jeg gjennom noe kratt. Og der så jeg forresten en hoggorm. Da ble jeg litt stresset. Og jeg tror det var da jeg gikk gjennom noe brennesle eller noe. Så jeg kan vise hvordan føttene mine ser ut nå. Det svir ganske bra. Det ser altså sånn ut. Leggene har fått kjørt seg, altså. Jeg begynner å skjønne hvorfor folk bruker langbukse når de er i skauen. Det er ikke så farlig med en rift her og der, men når det samler seg opp, så blir det mye. Og sko er jo greit til tider, da. Men nå er jeg i hvert fall her under presenningen ved stranda. Jeg tenker når jeg er ved stranda, da kan jeg gå barbeint. Ok, så jeg tror det her blir en bra camp. Jeg har vært på Kikkut og slappet av. Der var det fullt med folk. Det var rart å være et sted hvor det er så mange folk igjen. Spiste is og litt lunsj der. Og så sjekket over maten, og jeg vet at jeg har nok til resten av turen, så jeg kjøpte ikke inn noe store mengder av noe. Så ja. Skal kose meg her i kveld, hvis ikke presenningen blåser vekk. Snakkes. Da er det på tide å legge seg snart. Som dere ser så har jeg tatt på meg masse varmt tøy. Og det er fordi den vinden er ikke så varm. Så jeg håper at jeg ikke kommer til å fryse i natt.
Det var nesten så jeg ikke gadd å henge opp myggnettingen, for det er veldig lite mygg så lenge det blåser sånn. Men det er kjipt å måtte opp i natt fordi jeg blir spist opp av mygg. Så da har jeg hengt den opp. Ikke min beste opphenging, men bra nok. Så vi ses i morgen. God morgen. Nok en litt grå dag. Jeg tror jeg kommer til å ligge her en natt til. Selv om jeg ikke var helt heldig med sengeplassen. Jeg fikk ikke hengt opp myggnettingen på best mulig måte. Og jeg lå litt skrått, så jeg sklei og bevegde meg en del. Så jeg tror jeg skal ligge her en natt til, men jeg må gjøre noen justeringer på liggeplassen. For nå til slutt så lå jeg bare i en haug med alle tingene mine og i en svær haug, for alt sklei ned på samme sted. Været har lettet litt. Jeg kommer fortsatt ikke til å gå noe særlig i dag. Men det er fint å ikke bare ha grått og regn. Så jeg må få satt ut skoene mine, så de kan tørke ordentlig. Eller så tar jeg det med ro. Kanskje jeg samler litt ved, så det blir bål i kveld. Det er en del tørt som ligger langs stranda her. Skikkelig sol etter hvert. Men i dag har vært en utrolig rolig dag. Men også en lærerik dag. Jeg har lest, slappet av og kjent på det å være alene. Og jeg synes at det er mye lettere å være alene når det er sol.
opp et bål også. Det var nok det letteste bålet å lage på turen så langt. Det er masse tørre kvister som ligger her på stranda, som bare var å samle. Og trengte ikke å bruke øks eller noe. Så satser jeg på at det blir fint gåvær i morgen. Jeg er spent. Jeg skal gå til andre siden av Bjørnsjøen. Og sannsynligvis gå litt videre. Dette er nest siste natt ute, så i morgen blir siste hele dag. Så jeg tror jeg skal prøve å nærme meg byen ganske mye, sånn at jeg kan slå leir ikke så langt unna Sognsvann, og at siste dagens etappe ikke blir så lang da. At jeg kan komme meg til Sognsvann og være ferdig. Så det er planen for i morgen. God morgen. I dag skal jeg ut og gå igjen, og det er egentlig perfekt gåvær med lett skydekke, men blå himmel bak. Det er veldig tynne skyer. Alt er egentlig helt bra. En liten ting er at det har gått hull på det oppblåsbare liggeunderlaget mitt nå, som har vært veldig godt, har fungert veldig bra hele turen. Men nå har det altså gått et hull, så lufta gikk ut i løpet av natta. Men jeg har prøvd å finne det, det er nesten umulig. Det må være veldig lite, og lufta går ikke så fort ut heller. Men jeg har sovet greit, så det er ikke krise. Jeg får prøve å fikse det i løpet av dagen, men jeg tror ikke at jeg tror jeg bare starter å gå, og så så ser jeg heller på det når jeg kommer frem. Ok, så da er det å pakke leir, spise frokost og komme seg av gårde. Da er leiren pakket og klar. Takk for meg. Det var veldig fint å få bruke denne leirplassen. Nå har jeg vært her i 2 dager. I dag skal jeg gå videre mot Sognsvann. Jeg vet ikke helt hvor jeg ender opp med å stoppe og campe. Vi får se. Så da er jeg klar til å gå. Da er jeg på vei, og det er ikke langt til sivilisasjonen. Jeg skal til Sognsvann da, men jeg tror jeg kan ta den stien her. Jeg har ikke sett på kartet ennå, men nå begynner det å bli vanskelig å gå seg bort. Så jeg skal den veien. Jeg liker sånne gjengrodde stier. Føler at jeg er litt i jungelen. Wow. Føler at det er en hemmelig sti. Den er ikke så hemmelig.
går under de kraftlinjene her. Som jeg tror jeg kommer til å følge dem en stund. Jeg skal komme til en elv snart. Den gleder jeg meg til. Den så veldig fin ut fra andre siden av vannet. Så vi ses der. Hei! Vi har kommet oss til elva jeg snakket om. Som vanlig, eller begynner å bli vanlig nå, så har jeg gått meg litt vekk fra planen min. Jeg fulgte blåmerka, som var ganske greit. Men planen var egentlig ikke å følge blåmerka. Det glemte jeg. Så nå skal jeg gå et lite stykke, et par kilometer langs denne skogsveien for å komme inn dit jeg hadde tenkt å gå. Bjørnholt 0,5 står det der. Da er jeg ferdig med det kjedelige strekket på skogsveien. Det ble ganske marsjete. Bare gikk på. Så er det inn på en fin liten skogsti. Men snart er jeg på Bjørnholt da. Der skal jeg ta en liten drikkepause. Nå er jeg nede ved Bjørnsjøen igjen. Nå har jeg gått rundt vannet. Og skal bare opp til Bjørnholt her. Og så skal jeg følge elva nedover litt. Det blir spennende. Der oppe ser vi Bjørnholt. Så hører jeg elva allerede. Oi, oi, oi. Det var kult. Skikkelig kul demning. Og en veldig fin elv. Se på det her da. Så nå skal jeg den veien nedover der. Men først opp til Bjørnholt. Da er jeg på Ok, da er jeg på Bjørnholt. Siden det er siste hele dag, så kan jeg unne meg litt ekstra lunsj. Jeg spiser opp resten av matlageret. Så det blir en god lunsjpause her. Før jeg går videre nedover elva mot Ullevålseter. Da går jeg videre fra Bjørnholt langs denne stien her. Oi.
Oi, nå skal jeg videre. Snart skal jeg ned og krysse elva. Det blir spennende. Der skal det være en ganske kul hengebro. Stien går ned rett her borte. Hvis jeg ikke har lest kartet feil. Og nå kan vi vel nesten se. Det er ikke langt igjen til Oslo, altså. Bortover der. Det var deilig å komme litt opp. Få litt luft. Her kan jeg se langt tilbake der jeg har gått. Det skal liksom gå en sti ned her et sted, men her er det sinnssykt bratt. Jeg skal ikke bushe her i hvert fall. Jeg må finne den stien. Jeg lurer på om jeg har gått forbi den, at den går liksom skrått ned der. Jeg skal sjekke litt lenger frem først, og så ser jeg om jeg eventuelt snur. For jeg har veldig lyst til å komme meg ned til elva. Men jeg ser ikke den stien akkurat nå, og det er veldig bratt. Jeg ser heller ikke på kartet at det skal være så bratt, så det er litt merkelig. Men jeg følger på en måte de kraftlinjene, og da skal det være her. Ok, det må være her. Her går det en sti nedover. Så ja, da følger jeg den, og så ser vi hvor vi havner. Jeg føler at kartet ikke var 100% presist akkurat der, men nå er vi i hvert fall på rett spor. Fortsatt ganske bratt, men det går en sti i hvert fall. Yes. Jeg tror jeg straks er nede ved hengebroa, men jeg kom over den stokken på veien. Jeg tenkte den må jeg bare balansere over, og jeg klarte det. Så nå gleder jeg meg til å komme ned til hengebroa. Her er vi ved hengebroa. Det er et av punktene på kartet jeg faktisk hadde planlagt, som jeg hadde lyst til å gå innom, så jeg er veldig fornøyd med å være her. Og jeg er veldig takknemlig for at jeg får sånn her hver siste ordentlige turdag.
Og så har jeg så flaks. Så det er en bra dag. Jeg kjenner at den gynger litt, ja. Det er et stykke ned. Jeg ser byen. Jeg ser byen. Der borte kan man skimte byen. Første gang jeg ser bybebyggelse på en uke. Nå er det ikke langt igjen. Så det er bare å fortsette å traske. Det blir rart å komme tilbake i sånne omgivelser. Nå er det farlig varmt, ass. Det steker. Jeg går fortsatt på den umerka stien her. Og jeg så faktisk akkurat en rype som flaksa opp. Oi. Det er veldig fint her, men jeg blir litt slapp i varmen. Så jeg tror jeg skal ta en drikkepause om ikke så veldig lenge. Fortsetter nedover her. Oi, det kravler litt maur på meg. Så jeg tror jeg må bevege meg. Jeg tråkka nesten på en meterlang hoggorm. Den krøp bortover her. Der skvatt jeg godt, ass. Får se om jeg får den på video. Den krøp inn i den haugen med stokker her, så jeg tror ikke den vil vise seg igjen. Jeg får gå litt forsiktig. Klegg. Der skvatt jeg skikkelig. Den var svær. Lå midt på stien og solte seg. Ja, jeg får la den være i fred. Den gjemmer seg nok inni vedstabelen her. Bare se litt ekstra nøye hvor jeg tråkker. Trampe litt ekstra, sånn at den... Når jeg trampa, så hørte jeg at den kravla litt. Ja, trampe litt ekstra, sånn at den vet hvor jeg er og kan holde seg unna. Sånn. Her i myra er det ikke så mange hoggormer. I den varmen her så skjønner jeg at den har lyst til å sole seg. Ja. Da er jeg på Ullevålseter.
og skal bevege meg videre mot Okklungen. Det er ikke langt til Sognsvann stasjon, men jeg skal sove ved lille eller store Okklungen. Så vi får se hvordan det ser ut der. Så det ser ut som lille er først. Hvis det er fint der, så kanskje jeg finner en camp. Eller hvis ikke, så går jeg videre til store Okklungen. Ifølge kartet så kommer jeg nå ned til store Okklungen. Selv om på kartet så er den ganske nøyaktig like stor som lille Okklungen. Den ligger altså der nede. Skal vi se. Da går jeg ned her. Jeg tror jeg går ut på myra her og ser. Ja, her får jeg litt bedre oversikt over vannet. Det er litt rart, på kartet står det store Okklungen, men på skiltene står det lille Okklungen. Ok. Det var bare litt idyllisk da. Det så ganske fint ut. Jeg tror jeg kan finne en grei leirplass her, altså. Da er jeg fremme ved det som blir turens siste leirsted. Som forventet så er det ganske mange andre folk her. Det jeg ikke helt var forberedt på er hvor mange nudister det skulle være her. Så det var en liten overraskelse. Men de virker fredelige, så da går det bra. Sinte nudister hadde vært litt kjedelig. Da har jeg fått bada, sovet litt og skifta. Nå lager jeg meg mat på gassbrenneren. Jeg tror ikke jeg kommer til å lage bål her i dag, fordi det er mange folk rundt, og til og med noen som har hengt opp en lapp om bålforbud, så da er det greit å ikke gjøre noen bekymret. Selv om jeg ikke vurderer at det er så stor skogbrannfare akkurat her, så blir det ikke noe leirbål i dag. Men jeg spiser og setter opp campen og ja, tar det med ro. God morgen, siste morgen.
Jeg sov ikke veldig godt på bare underlaget. Da hadde jeg ikke det oppblåsbare. Så jeg sov bare på den som så tykk. Det var litt hardt. Skulle gjerne hatt det litt mykere, men det så greit da. Så nå skal jeg spise frokost, og så pakke ned campen og traske den siste biten bort til Sognsvann. Da alt, eller det meste, pakket og klart. Jeg sitter fortsatt under tarpen, for det begynte å regne litt. Så da må jeg bare si takk for at jeg fikk bruke denne leirplassen her. Og så går jeg mot Sognsvann. Det sekken på ryggen. Leiren ryddet. Så da starter jeg på hele turens siste etappe ned til Sognsvann. Ok, på vei til Sognsvann. Jeg gikk selvfølgelig rett av stien. Det overrasker meg ikke så mye lenger, men jeg tror jeg har det sånn cirka på retningen. Vi skal bortover her. Når det kommer til stier og orientering på turen, så synes jeg egentlig det har gått veldig greit. Jeg har ikke brukt kompass i det hele tatt. Jeg kunne nok klart meg uten kart, men det har gjort turen mer effektiv at jeg har hatt kartet, og det er interessant å følge med på kartet, sjekke litt hvor man og hvor langt det igjen og sånn. Men det så mye skogsveier, stier og skilt i hele den delen av marka som jeg har gått gjennom, at hvis man klarer å gå ganske rett og se seg ut noen mål i terrenget, lese terrenget litt, så det ganske greit å gå uten hjelpemidler egentlig. Og jeg har hele tiden husket hvor jeg kom fra, og visst cirka hvilken retning Oslo ligger i. Så det har gått ganske bra. Nå går jeg litt videre her, så finner jeg sikkert snart Sognsvann, eller noe annet. Her ser jeg ned mot byen. Jeg ser til og med Haukåsen. Her da Sognsvann. Der Skogsveien. Så skal jeg bare gå til andre siden av vannet og T-banen. Da var jeg helt nede ved vannet, så da det bare Skogsveien igjen. Kan jeg se bort til andre siden og nesten se T-banen. Så
Føles bra. Føles bra å være så nære målet. Det føles litt som om det på tide også. Jeg skal dømme her.